noen dealer jeg lager nydelig. Det blir lunsjen min i dag. Tenkte jeg skulle lage en videolog. Yay! Hallo, nå drikker jeg kapri sånne og spiser nudler. Sunn i dag, må jeg si. Ja, forresten, summerberries kapri sånne, det tror jeg må være en av de beste her. Perfekt nudler, altså. Blås. Oi.